Vi skal møte en fyr som kaller seg for Art Ranger. Art Ranger. Han heter egentlig Ingar Aasen. Og han er en kunstner, han lager masse bilder og sånn som det er. Han har et viktig standpunkt i livet. Ja. Jeg vil ikke betale skatt. Og så bor han i en russisk stridsvogn her i Fredrikstad. Flott. Det var jo ikke meningen å komme midt i middagen. Du tør ikke å smake engang for det her. Snakker vi Art Ranger? Ja. Her holder du til. Ja. Fått det fint her, da. Ja. Det synes jeg. Det er jo den gamle leiren, da. Det skal jo fraktes og flyttes på igjen, da. Og du skal det, ja? Ja. Det her er liksom til dere, det. Du hadde jo ikke tenkt å styre sånn. Nei, det var ikke meningen å lage noe oppstyr. Ja. Du er kunstner, sant? Ja, Du jobber, for så vidt. jobber du her, eller bor du? Jeg jobber i Fredrikstad. Mr. Dabalina, Mr. Bob Dabalina, Mr. Bob Dabalina, won't you quit? You really make me sick with your fraudulent behavior. You're gonna make me flip and then an army couldn't save you. Why don't you behave, you little rugrat? Take a little tip from the tabloid. Jeg jobber i California og i Fredrikstad, men jeg er jo født skapende, så det er jo det som er greia. Men jeg slåss jo mye for null skatt, da. Jeg vil jo ikke betale skatt, det er jo det som er viktig. Nei, det er jo det som er hele Ja. greia med deg. Får du lov til det? Nei. Jeg var jo kongepause, ja. Men har du konto? Ja, Har jeg du det? har det. Hvilken Noe bank, som- da? Noe som heter det er en engelsk bank. Å, Det er en sånn svartemaibank. Det er sånn penger som går gjennom sånn. Hvis du har Panama-konto her for noe, sånn at du får penger gjennom et sånt skjult system, da. Ja, så går det ikke. Nei. Så diplomatikken, du får ikke over, du kan ikke ta med 1 million for eksempel, da, i penger over til Amerika uten at du blir Er det det eser ut, vet du. Er det noe du driver med ofte? Hvis du har det på konto, så er det for skjult. Ja. Men her kommer millionen din fra, da. Nå skal ikke jeg... Det er svart kunst, da. Det er svart kunst. Ja, kunst som er solgt gjennom mine investorer, som da de gir for en 10% i det, da. 10%? Ja. Er det 10% for kunsten din? Ja. Hvis jeg selger kunsten min da, til dem, så får jeg en viss sum, da. Men Det får står jeg ikke verden til påske. en million svart, og så får de da resten, tar de da 10 millioner inn, ikke sant? Du vet at jeg står med sigaretten rett i... Jeg er så vant til eksplosjoner, vet du. Så. Hvor langt har du kjørt til denne? Hvor Jeg har lengst? vært inn i Oslo 4 ganger. Ja, ok. Det trekker mye bensin. Ja. Det går jævlig mye bensin. Den der plastikkåpen Det tenker jeg du tar tungt. Skal jeg sitte da? Men du må gjøre det fort, for at den der... Det kan litt eksplodere. Er du klar? Ja. Au! Ikke så du fikk med det, eller? Altså, det må bare regne med det, altså, for at hver gang vi prøver å starte den bilen, så går det flammer i gasseren. Så. Har noen stoppet den, eller? Nei, jeg vet ikke. Jeg tok liksom det der med flammene som et hint. Du kan si at når du kjører rett ned her, kanskje, så må det bli sånn. Jeg må Det er, nesten. liksom, det er jo ikke noe unaturlig, det, altså. Hva var det kalkungreiene inni når du var i Oslo? Ja, det var industrikalkuner, da. Ja. Svære sånne på Hva var det du gjorde da? 9 kilo. Hva gjør Derfor har man? de så svære hull, skjønner du. Ja. Da tenkte jeg, herregud, hvis det er mulig. Ble du litt tent? Da ble jeg tent, vet du. Da gikk det rundt for kalkunhuet mitt. Så greia var bare slutt at du kalte kalkuner for politikere, og så pulte Ja. de rett og Ja, slett. kalkuner var symbol på døde politikere. For de var hengt, ikke sant? Ja, ok. Politiet lurte meg hva som drev og drøppa på den kalkunen der inne, så satt jeg satt jo i arresten og bare lo, jeg da, vet du. Men under selve akten, det var bare du som var... Til stede ved kalkunen, ja. Ja. Meg og så kalkunen, ja. Jeg tror at jeg vil gjerne se når jeg dør, så ønsker jeg å se det en gang til. Ja, ok. Jeg vil se det fra et annet perspektiv, tror jeg liksom vil ha vakkert for min del av folk.
Og du på do? Nei. Hæ? Du skal ikke pisse? Nei. Jeg må pisse bak her, jeg altså. Det er sånne vannflasker. Det får du på en måte for damp. Det er piss på den. Ja visst er det piss på. Bare vann. Det er litt sånn mørk i bunn. Nei, det er sikkert ikke noe, det er bare blå plastikk. Ok. Da. Litt piss er jo bare å drikke. Ja, det er bare... Men det lukter ikke det. Det trekker ut, det vifter og alt som er. Det er godt å være vifta. Det her du går. Det har vært ille hvis du går dritt i hjørnet. Ja, det gjør du ikke. Se da. Nei, Her bor du. Skifter du ofte på sengen? det er rart ikke lå folk her. Ja. Hvor ofte skifter du på sengen? Jeg har aldri gjort det. Aldri gjort? Nei, det er jo sånn duker til bordene som jeg har på. Så. Problematikken er jo bare enkel. Jeg synes at hvis det bare gjelder det her, ikke sant, så er det bare Ja. å kaste. Ja. Ikke sant? Men er dette en omelett? Ja. Det er omelett med... Det har vel vært omelett og pølser, tenker jeg. Men er ikke du så glad i damer, sa du? Nei, jeg er ikke den store saken. Jeg har vært i sånn mye damer, da, men det en svær dame skal jeg ha hatt, altså med klør og svær... Hun kunne hatt masse hår på ryggen og masse klør og tenner som en sånn apekatt. Ikke sant? Da hadde jeg likt det. Så passet på det som var hjemme, kan du si. Vi hadde 2 vildsvin som vi hentet her inne i Råde, rett ut for Rygge her. Og Du hadde 2 vildsvin. ja, det var 2 jenter da. Og de var jævla flotte. Så vi kjørte, ikke tro det, men vi ene kastet vi i koffertlokk, og den andre satt vi bak i setet på Operen til kameraten min. Da. Det var himla helvete, og så var 90 kilo, vet du, stod bak i setet der og landa. Råder i en rottweileren, vet du. Og vi lukta gris her i bilen, måtte bare slå i stykker bilen etterpå. Det lukta drit overalt. Hva er tegnet på pannen? Det er sånn, det er maori-tingen egentlig fra tidligere, så. Det er en dødsrituelt sak som jeg har hatt med en sjaman, som jeg har jobbet med meg for å ikke... Det var en sånn idé med at jeg ikke hadde lyst til å være i kroppen lenger, så da ønsket jeg å dø, så da treffer jeg en kar, merkelig nok, som kjenner litt til Fredrikstad, så han sier at jeg tar ham med i et rom, og så er vi sammen der 5 dager, og så... Det var jo... Jeg ville ha så mye smerte som mulig, så kroppen taklet liksom ikke smerten, og da vil sjelen si morgen igjen da, til kroppen. Hello, is it me you're looking for? Da kjenner du at du i hvert fall lever. Ja. Så det gjør jeg ikke en gang til. Jeg hadde jo så ut som alien i ansiktet, hørte jeg. Men du er glad for at du gjorde det? Ja, jeg fikk liksom sett noe som var viktig for meg å se. Det er godt med alt som er gjort. Ja, Ja. Fett. Tusen hjertelig takk. ja. Tusen takk. Vi snakkes da. Takk for oss. Ha det bra. Det var det.